er stille før stormen, sies det. Svarte faen på han for deg! Dø din kåte faen! Nå skal det faen ikke være! Velkommen til forestilling Små, små tusselader. Fy faen for noe tapere. Nå så inn i sitt brennsvide helvete. Fordømte rassøl. Takk for lånet av Nico forresten. Endelig fikk jeg seg litt ekte trollkjepp. Dø gamle dranker. Hvis bare jeg var idiot. La dette bli hjemmebrentens dag. La dette bli mitt dødelige kroppers dag. La dette bli dagen når brorskapet skåler med jævelse. Med til tordenbrak åpenbarte han seg, Krøsus. Halt Gud, halt menneske, den klokeste skapning på denne jord. Jasse gitt, sitter her og furter. Furter og furter. Slapp av, gutten min. Mjølkejord, jeg har mjølkesteng. Så dra til mjølkejord.